Hei og velkommen til denne ekstra nyhetssendingen. Vi har fått inn en melding om et pågående ran i Oslo. Ranerne er ukjent for politiet, og ranerne er ennå ikke tatt på fersken. Team 1, vi trenger Mani. Dere må rane banken nå. Fokuser på oppdraget. Er du klar over hvor inn i helvete svarene disse maskene er, eller? Vetle, få på deg masken igjen. Folk kan kjenne oss igjen. Ta så fokuser på oppdraget. Ja. Team 2, han med lørbeida må vekk. Kidnapp ham og torturere ham. Team 3, vi trenger dere på scenen nå. Drep vakten og bryter ut av fengselet. Sjefen har lagt igjen. Oi, oi, oi! Propper. Det er bra. Mobil. Skal vi se. Sjefen er ikke en dum type. Alle team, møt meg på parkeringsplassen i Sørkedalen. Kom nå! Hva er Stigdalen? Stigdalen? Du, Erik, jeg tør ikke distrikt. Det skjer ikke. Det er bra. 2,5 timer, kødder du! Politi! Og ikke prøv deg på noe! Ok, hva er greia her? Du er en sløft. Nå skal vi ta! Hvor er alle sammen? Jeg vet ikke, det er jo ingen her. Er vi de første? Hva er det som skjer? Jeg vet ikke, det er jo ballekaldt også. Hallo, er det noen her? Hallo! Der. Hva faen?
Går det bra? Hvor blir det sjefen egentlig? Det sjefen, det sjefen. Endelig. Det var på tide, ass. Hvorfor kommer hun ikke ut? Jeg vet ikke. Hvorfor ikke sjefen her nå? Ikke det sjefen? Nei, det ikke sjefen! Det ikke helt din vei. Sjefen? Hva faen? Jeg tror dere kanskje skal bli med oss. Nei! Ikke skjønner!